Vår første innleder I dag, det Mette Nord, som forbundsleder I Fagforbundet, og hun også styreleder I Republika. Hun vil først innlede kort, og så gir vi ordet videre til redaktørene av boka. Velkommen, Mette. Tusen takk for det, Nina. Det kanskje ikke så rart at Fagforbundet I overkant opptatt av kommunen og lokaldemokratiet. Vi har 350.000 medlemmer som innbyggere, og av de så ca. 185.000 også arbeidstakere. Så boka til denne boka om folkestyre eller elitestyre derfor veldig, veldig viktig, og vi har sett fram til denne utgivelsen. Og så da spørsmålet, hvorfor trenger vi en kommunereform? Det et enormt eksperiment som dras I gang. Vi vil hevde at man ikke har sett hen til forskning om hva som skjer når organisasjoner og kommuner blir større, når vi vet at 70% av organisasjonsendringer I store organisasjoner mislykkes, så dette en ganske stor sjanse å ta. Kanskje en risikosport med innbyggernes tjenestetilbud som innsatsfaktor. Kommunene avgjørende betydning for befolkningens levekår. Det I kommunene vi bor, vi lever, og vi skal også utvikle lokalsamfunnene. Fra kommunen mottar vi mange av tjenestene, og der utøves en vesentlig del av vårt demokrati. Fagforbundets medlemmer både innbyggere og ansatte I kommunene, og opptatt av både å utvikle kvaliteten på de kommunale tjenestene, og være medansvarlig gjennom et aktivt lokaldemokrati. Boka som gis ut I dag synliggjør våre medlemmers oppfatning av det vi I Fagforbundet har lagt til grunn når vi har engasjert oss I debatten om kommunereform. Det tre F-er. Fakta, frivillighet og folkeavstemning. Det vårt utgangspunkt for denne viktige samfunnsdebatten. Store samfunnsmessige endringer krever kunnskap om hva vi har, hva vi vil og hva vi får dersom vi skal lykkes. Kommunereformen og regjeringens ønske om enda mer sentralisering bygger verken på et folkekrav, forskning eller fakta. Det I hvert fall to av de F-ene ulike det vi har satt oss som viktig. Hvordan står det til I dagens kommune-Norge? Sammenslåing svaret. Men hva egentlig spørsmålet? Hva det som skal løses for at kommunen blir stor? Hvilke negative konsekvenser kjenner vi? Som boka gir et bilde av, så vi gjennomgående mer fornøyd med tjenestene I mindre kommuner. Lokaldemokratiet fungerer bedre I mindre kommuner, viser ganske store undersøkelser. Dette stiller argumentene om å forbedre både lokaldemokrati og tjenestene med store kommuner I et underlig lys. Hvorfor endre noe som bra og som fungerer? Vi vet noe om hvordan utviklingen har vært etter den danske kommunereformen I 2007. Fra 271 til 98 kommuner, fra 13 til 5 fylker. Nå sliter vi med sentralisering og avfolking av distriktene. Den råttende banan har blitt et særdeles negativt begrep. Hvorfor ikke lære av erfaringene før store endringer presses igjennom her? Distriktssenterets rapport om erfaringer med sammenslåingen I Norge de siste 20 årene konkluderer med at suksessfaktorer for vellykkede prosesser at vi må vite hva vi har og hva vi får, og at endringene må komme som en grunnleggende forståelse I lokalsamfunnet. Prosessen med kommunereform langt unna dette. Mangelfull faktagrunnlag taler sterkt imot dette eksperimentet. Målet med endringene og utviklingene må være å forbedre noe. I denne saken vet vi svært lite om konsekvensene. Regjeringen spiller et høyt spill når de på et så dårlig grunnlag presser fram prosesser som I utgangspunktet skulle være frivillige. Vi organiserer mange av de ansatte I sektoren som forvalter de kommunale tjenestene og opptatt av å ivareta og videreutvikle kvaliteten og tilgjengeligheten på tjenestene til befolkningen. Vi kan alltid bli bedre, og endringer og omstilling kontinuerlige prosesser. Vi har gode velferdskommuner med dagens kommunestruktur. Spørsmålet vi stiller om kommunesammenslåing svaret på de utfordringene det norske samfunn står overfor. Vi har mangel på viktig kompetanse til å utføre kommunale tjenester, uavhengig av størrelsen på kommunene.
Vi mener at ressurser til å legge en plan for fremtidig kompetanseutvikling en viktigere oppgave enn å tegne et nytt norgeskart. Boka Folkestyre eller Elitestyre tar for seg kommunereformen i perspektiv. Samlingen med artikler gir oss en grunnleggende forståelse av hva en kommune betydningen kommunen har for det norske samfunnet. Vi mange, i likhet med Fagforbundet, som mener kommunereformen for dårlig utredet og bygger på mangelfullt faktagrunnlag. Denne boka et bidrag i kunnskapsbyggingen. Vi vil bidra til fortsettelsen i dette viktige arbeidet, og mener befolkningen må være med og bestemme resultatene gjennom folkeavstemning. Dette vil være å ta lokaldemokratiet på alvor. Jeg ser frem til at denne boka virkelig blir brukt i det videre arbeidet, så tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk til Mette Nord. Da skal vi over til forfatterne i boka, redaktørene som har stått for denne gode, tjukke boka her. Den ute til salgs i bokhandelen her ute. Vi har også noen eksemplarer her inne, så det går an å få kjøpt den etterpå. Vår første redaktør som skal opp på podiet, det Bjarne Jensen. Alf Inge Jansen får jeg vifte opp her nå. Alf Inge Jansen har forsket på offentlig politikk, organisering og forvaltning. Han har publisert bøker om blant annet etableringen og formingen av miljøvern som politisk sektor i Norge, og om organisering og styring av miljøvernpolitikken i Europa. Han har publisert i internasjonale tidsskrifter og på norsk, og altså nå redaktør for denne sammen med Bjørn Jensen. Vær så god, Alf Inge, ordet ditt. Takk, dirigent. Det innlysende at det ikke mulig å presentere denne boka på 2-3-10 minutter. På en måte som gir bidragsytene rettferdighet. Bjarne Jensen og jeg har derfor valgt ut det vi ser som noen hovedpunkt som vi skal omtale. Regjeringen Solberg gjorde i sin regjeringsplattform det klart at den ville gjennomføre en omfattende kommunereform og slik få i stand, citat, større og mer robuste kommuner. Målet for arbeidet med denne boka var å bidra til å klarlegge for det første prosjektets ambisjon og siktemål, og det midler som blir tatt i bruk for å realisere det som prosjektet sikter mot. Og for det andre kartlegge betydningen av dette siktemålet og av bruken av nettopp de opplista verkemidlene. Og for det tredje, klarlegge sannsynlige konsekvenser og betydningen av regjeringens prosjekt dersom det får tilstrekkelig oppslutning. Organisering er å mobilisere, la meg først understreke. Det viktige for perspektiv i denne boka er det syn at organisasjon og organisering som regel sterkt påvirker og ofte bestemmer vilkårene for utvikling og utforming, for vedtaket og for gjennomføringen av den offentlige politikken. Det er nettopp tilfellet når det gjelder organiseringen av prosessen og for den kraft som anvendt for å gjennomføre regjeringen Solberg sitt kommuneprosjekt. Organisering er å mobilisere ressurser for å fremme interesser og verdier, men det gjelder selvsagt ikke alle interesser og alle verdier, men noen interesser og verdier, og da framfor andre, ja ofte på bekostning av andre. Historikerne har lenge fortalt oss om hvordan makthaverne for langt tilbake innså betydningen av å organisere innsamlingen av informasjon og kunnskap når beslutningen skulle tas. De som har søkt å vinne makta lærte seg også å ta i bruk organisering og organisasjoner for sine former. Særlig sentralt organiseringen av informasjons- og kunnskapsinnhentingen som blir brukt som grunnlag for vurdering av saksforhold og for standpunkt når beslutninger skal tas i det politiske liv. Kanskje enda større rekkevidde, det har trolig endring av politiske organ
For eksempel endringer av politiske institusjoner som kommunestyringsinstitusjon. Med den korte tiden jeg har til disposisjon skal det risse opp hvordan Solberg-regjeringens reformprosjekt nettopp representerte disse to typer konsekvensrike organisasjonsendringer. Bjarne Jensen vil ta ballen videre med å risse opp betydningen av sannsynlige konsekvenser for samfunnet vårt av å redusere kommuner fra 480 ned mot 100, slik for eksempel VABO-utvalget har anbefalt. Først til organiseringen av informasjons- og kunnskapsgrunnlaget for utformingen av den offentlige politikken. Og hvordan en gjennom slik organisering påvirker, skaper og utformer den offentlige politikken. Denne forsamlingen er vel kjent med striden om statsrådenes adgang til Stortinget. Den gjaldt nettopp om og i hva grad Stortinget hadde rett til å kreve at statsrådene møtte og ga informasjon om den offentlige politikkens grunnlag. Etter at Stortinget vedtok i samsvar med regelen for grunnlovsendring tre likelydende forslag som alle ble nekta sanksjon, var det da tid for det store oppgjøret som var riksretten. Og som vi vet, så var det slik at i 1884 ble statsrådene frådømde sine embeter. Og dermed var det etablert at Stortinget hadde rett til å kreve informasjon fra regjeringen. Statsrådene måtte komme til Stortinget, de måtte gjøre greie for seg, de måtte svare på spørsmål. De måtte være accountable. Norske regjeringer har anvendt flere alternativ for å samle data og kunnskap og for å få utgredd de problem som foreslåtte reformer hadde som mål å løse. Valet av utredningsalternativ er viktig. Det samme er forholdet mellom utredere og regjeringen og de forventninger som blir stilt til utredere om et høyt faglig nivå i et samfunn der politisk kultur som Norge så er det helt klart etablert den oppfatning at det er også andre parter enn regjering og utredere som her er viktige. Og de har klare interesser og legitime interesser i hvordan utredningsvirksomheten for den offentlige politikken blir utøvd. Allmennheten eller samfunnet er en slik viktig part. Fra samfunnets forskjellige aktørgrupperinger vil det derfor være forventning og særlig til regjeringen, men også til utrederen om hva hensyn disse må, bør og kan ta når det gjelder utredninger av grunnlaget for utformingen av offentlig politikk. Karakteristisk er at den utredningsvirksomheten både former og blir formet av kjennetegn ved relasjonen mellom de tre partene, regjeringen eller staten, utrederne og allmennheten. Med hensyn til fordeling av ansvar og forpliktelse for regjeringen, såvel med hensyn til ansvar, forpliktelse, lojalitet og faglig uavhengighet for de som greier ut saken. Særlig viktig er kjennetegn ved de relasjoner som slike ulike utredningsalternativ etablerer mellom regjeringen og utrederne, fordi disse kjennetegnene påvirker samfunnets tillit til utredningene, og dermed til den offentlige politikken. Dette blir først systematisk studert av den første professoren i statsvitenskap her i landet, Knut Ahl Jacobsen, som på grunnlag av studier av offentlige innstillinger og stortingsdebatter mot slutten av 1800-tallet og videre på 1900-tallet, etablerte teori om slike sammenhenger. Teori til fang som klart har vært med å forme de mange lover, offentlige utredninger, etc., som har søkt å forsterke disse normene som skal styre disse sammenhengene mellom regjering og utredere, og mellom regjering, utredere og samfunnet.
Det da slik at disse trekkene ved norsk politisk kultur og praksis blitt en del av folkestyret som institusjon. Utredningsinstruksen for arbeidet med offentlig arbeid, som sist ble revidert nå i februar i år, understreker nettopp dette. Det et uttrykk for denne institusjonen, det norske folkestyret. Regjeringens hovedalternativ for å utrede viktig reform har vært å bruke egne ressurser, det vil si departementets eller flere departements ressurser, og lage en utredning som så eventuelt blir omformet til en stortingsmelding og gjenstand for det vanlige, ofte hardhente behandling i Stortinget. Den andre, og kanskje den mest vanlige utredningsalternativet etter midten av 1900-tallet, har vært å oppnevne et offentlig utvalg, bestående av folk fra, gjerne fra sentraladministrasjonen, men også av fra sentrale interessegrupperinger og andre, ikke minst fra det store vitenskapelige miljøet. Det som er typisk ved dette alternativet er at innstillingen blir oppformet som en NOU, og denne NOU-en blir gjenstand for høring, slik at alle interesser har anledning å komme med sine oppfatninger og komme med sine innspill. Når det gjelder utredningen av Solbergs kommunereform, så valgte regjeringen verken å bruke egne ressurser, altså statssentraladministrasjonen, eller å bruke det etablerte alternativet med offentlig utvalg fra landets ofte tyngste fagmiljø, og så skulle dette resultere i en NOU med den brede offentlige behandlingen som det medfører. Regjeringen ved Kommunal- moderniseringsdepartementet valgte i stedet å sette utredningen ut som oppdrag til det departementet betegner som et ekspertutvalg. Dette var en spesiell måte å organisere innsamlingen av informasjons- og kunnskapsgrunnlaget, så vel som selve utredningsvirksomheten på. Og valget fikk store konsekvenser. I regjeringsplattform står skrevet: regjeringen vil styrke lokaldemokrati og gjennomføre en kommunereform. Den rimelige forståelsen av denne formuleringen er at regjeringen vil styrke lokaldemokratiet ved sin kommunereform. Og i mandatet til ekspertutvalget utheves det at målet for reformen er, citat, et sterkt lokaldemokrati. Det blir lagt inn føringer for hvordan dette målet skulle tolkes, men oppdraget var i formen åpent. I første avsnitt under overskriften oppdraget heter det, citat, ekspertutvalget skal på fritt grunnlag gjennomgå og foreslå prinsipper og kriterier for en ny kommuneinndeling. Utvalget velger imidlertid ikke å gå inn på hva som ligger i denne delen av mandatet. Det går forbi dette, som sett fra et ekspertutvalgssynspunkt, der flere av medlemmene innehar sentrale førstestillinger ved flere av universitetene. Det går forbi det, og det som kanskje da skulle forstås som kjernen i mandatet. Utvalget går rett på følgende klargjering, citat, utvalget tar utgangspunkt i regjeringens mål om at kommuner skal slås sammen til større enheter, citat slutt. Det kan altså fastslås at VABO-utvalget ikke gikk inn i oppdraget på basis av prøvende vitenskapelig faglighet. Det er ingen markering av at utvalget prøvde realismen i regjeringens forestilling og påstand om at større og mer robuste kommuner ville styrke lokaldemokratiet, eller at de med en viss kritisk distanse vurderte om omfattende kommunesammenslåing er et egnet virkemiddel til å nå det mål regjeringen hadde lansert for sitt prosjekt. Utvalget gikk inn i arbeidet som utredere som var lojale overfor oppdragsgiver. Utvalget fulgte oppdragets føringer, og departementet fikk den innstillingen det var om. Et markert kjennetegn ved innstillingen er fraværet av refleksjon over det som er kjernen
Jeg en kjerne i statsvitenskapen og deler av andre samfunnsfag, nemlig det å besvare og kanskje prøve å forklare det følgende. Hvem er det som får hva, når og hvorfor i samfunnet ved den offentlige politikken? Dette glimrer med sitt fravær i utvalgets innstilling. Utvalget konkluderte da med å anbefale at med anbefalinger som utvalget selv antok ville medføre en reduksjon i antall kommuner fra 428 til sitat ned mot 100 kommuner. Og det anbefalte en kommunestørrelse på 15 til 20 000 innbyggere. Det er klart at et rimelig spørsmål vil være hvorfor statsråd Sanner valgte nettopp de personene som medlemmer i ekspertutvalget. Det har vi ingen konkret kunnskap om. Det er imidlertid kjent at flere av de hadde publisert arbeid som innebar anbefaling om kommunesammenslåing. I første del av sluttkapitlet beskriver vi hvordan enkelte av utvalgets medlemmer fungerte i den offentlige debatten med forslag om kommunesammenslåing. Til tross i dårlig tid vil jeg bemerke at vi kan slå fast at departementet under statsråd Sanner ikke tok ansvar for selv å utrede forslaget sitt om kommunereform. Det ble ikke satt klare mål, det ble ikke gjort klart hva slags hovedverkemiddel som skulle forfølges i utredningen. Men det valgte altså å oppnemne VABO-utvalget og gi det et mandat som utvalget tolket slik departementet ønsket. Utvalget valgte å være lojale utredere for departementet og regjeringen. Dermed fikk departementet et utredningssekretariat utenfor departementet som ikke utløste ansvar og forpliktelse som ville blitt utløst dersom oppdraget hadde skjedd i departementets regi eller som en interdepartemental utredning. Det fungerte snarere tvert imot. Ved å døype VABO-utvalget til ekspertutvalget skaffer regjeringen og departementet seg avstand til utvalget og gav det en formelt nøytral og uavhengig status. Både departement og utvalg kunne framstå som nøytrale i forhold til hverandre. VABO-utvalget sin innstilling ble heller ikke gitt formen av NO og medførte dermed heller ikke en bred og omfattende høringsprosess. Slik fikk departementet den utredningen det hadde ønsket. Utredningsprosessen ble lukket for alternativ tenkning og alternative tilnærminger. I prosessen var tilhengerne av kommunesammenslåingsprosjektet organisert inn, mens motstandere og tvilere ikke kom inn i prosessen. Da kommunene skulle foreta sine valg med hensyn til behandlingsmåten, argumenterte sentrale tilhengere av kommunereformen mot å benytte folkeavstemning. Høyre ved sin hovedorganisasjon sendte brev vedlagt argumenter mot folkeavstemning til partiets ordfører og kommunestyremedlemmer. Det må være et paradoks at kommunereformen som ble lansert under flagget styrket lokaldemokrati, og så sendte Høyre, der Jan Tore Sanner er nestleder, ut parolen mot at folket bør få stemme over forslaget. Det siste trinn forløpig i utredningsprosessen er at departementet i fjor inngikk avtale med en forskergruppe som skal foreta en nullpunktsmåling for å legge et grunnlag for at reformen i ettertid kan evalueres om eller i stor grad reformen har oppnådd sine mål. Denne forskergruppa teller et flertall av forskerne i VABO-utvalget påplusset kjente sammenslåingsadvokater som professorene Jørn Ratse og Rune Sørensen. Det er ingen dristig påstand at statsråd Sanner ikke risikerer å få noen overraskende forslag fra denne gruppen. La meg helt til slutt få lov å komme inn på verknader med hensyn til demokratiet. Vi må fare frem med sjumilstøvnet. Det er altså da slik at det norske kommunestyreordningen
den har et spesielt kjennetegn internasjonalt, nemlig at det er så mange mennesker i dette landet som dels har vært kommunestyrerepresentanter, eller i alle fall har verv som i kommunale nemnder. Vi skårer på topp internasjonalt på det. Jeg viser til kapittel 4, særlig det kapittelet av Offerdal, som har greid ut om dette. Der mellom annet det går fram at i 2060 hadde Norge 13.500 medlemmer i kommunestyrene, men det var redusert i 2011 til 10.800. Og det er blitt utreknet at med de visste kommunereformprosjektet skulle bli realisert etter sin målsetning, så vil det medføre at antall kommunestyrerepresentanter vil bli halvert til i underkant av 6000. Det viser dramatikken i denne kommunereformen forslaget, og sier mye om hvordan makten vil bli kanalisert i og over Norge. La meg bare få lov å nevne to eksempler. På en konferanse som jeg var tilhører på, så ble klart framhevet betydningen av de mindre landkommunene sin rolle som motmaktbærere. Og ordføreren i Vinje kommune, Arne Vinje, han formulerte det slik: det er ennå slik at de hører på oss i Oslo når 100 av oss ordførere fra små kommuner i distriktet møter opp. Med den sterke reduksjonen i ordførere og kommunestyrerepresentanter, så vil dette ha effekt. Kommune-Norge sin organisasjonsstruktur, med andre ord, det påvirker hvilke aktører som får adgang til å fortelle med, og hvem sine interesser som blir premisser når den offentlige politikken blir utformet og skal bli vedtatt. Det er en del av styringen av politisk makt i Norge, nettopp å styre indelingen av kommunene. Og dette kan naturligvis også illustreres på andre måter. For eksempel får man denne forståelsen bekreftet av direktør Petter Furulund, lederen av NHO Service, som i et intervju i Klassekampen, og jeg vil si på en prisverdig måte, er åpen og ser hva slags interesser det taler om. Direktør Furulund har honnør for sine uttalelser på den måten, men han sier: i dag er mange kommuner for små til at det er interessant for private bedrifter å etablere seg og legge inn anbud. Noen velferdstjenester krever større volym enn andre for å bli lønnsomme for private, etc. Det må større kommuner til. Furulund blir gjengitt som at han håper regjeringen vil stålsette seg og føre kommunesammenslåingen ut i livet til tross for lokal motvilje. Så skal jeg helt til slutt, dirigent, bare for å si at det er slik at organiseringen av kommunestrukturen i Norge, det bestemmer kanalene og i hvilken grad de ulike interesser med sine aktiviteter kan gjennomtrenge beslutningsprosessen for å få fram sine interesser og synspunkter. Kjernen i politisk styring i et samfunn som Norge gjelder bestemmelsen av hvilke mål og hvilke verdier som bør velges og gi retning for utviklingen av samfunnet. Og stor endring av kommunestrukturen klart nettopp endrer de mulighetene og de vilkår som de ulike interessene har for å få fram sine verdier, sine interesser. Det er da slik at det som her vil utfoldes i de nærmeste månedene, det er de ulike partier har mulighet for virkelig å gjøre det som på norsk engelsk sier, to med å gjøre eller utgjøre en forskjell.
Det vil bli spennende tider. Vi skal følge med. Takk. Da det klart for den andre redaktøren av boka, Bjarne Jensen. Bjarne Jensen professor i forvaltningsøkonomi ved Høgskolen i Hedmark. Han utdannet sosialøkonom, og han har også vært rådmann, tidligere rådmann i Bergen og i Kristiansand. Og han har også deltatt i å lede flere større offentlige utredninger. Skal vi se. Jeg får litt hjelp på det tekniske. Det jo hyggelig å få lov å komme her og være med på lanseringen av en bok. I virkeligheten så var det slik at det som utløste mitt engasjement, og jeg tror også av Inges engasjement, for å lage denne boken, hadde jeg med en ganske stor skuffelse knyttet til det informasjonsgrunnlaget som lå til grunn for denne reformen. Altså man engasjerte et ekspertutvalg som har jobbet i 3 måneder, for å lage dette i kunnskapsgrunnlaget. I virkeligheten så prøver man her å sløsette kanskje den største reformen i det lokale selvstyret i Norge, det lokale folkestyret, som jeg synes er et bedre begrep, siden vi fikk altså, dette innført i 1837. Derfor så ble det også slik at, som Alf Inge var inne på, at formålet med boka ble tosidig. Altså det ene var i grunn, og det var det mest grunnleggende, var å få fram bedre kunnskapsfaktagrunnlag for kommunenes betydning i det norske samfunnet. Og det er klart at sånn som etter hvert som man arbeider med det stoffet, så vil dette mere, altså dette fakta- og kunnskapsgrunnlaget, det er en side av dette. Men like viktig er det som Alf Inge sluttet av med, at det dreier seg langt på vei også om hvilke verdier og interesser som skal vinne fram i det norske samfunnet. Og sånn sett kan det bli en reform som den fikk folkestyret i 1837 i kommunene, så ga det et fraspark til en utvikling av det norske samfunnet og måten det fungerte på. På samme måte så vil denne reformen kunne gi et fraspark, og som dere vil skjønne, et fraspark som jeg ikke er noe særlig begeistret for. Så derfor har vi også prøvd å se litt inn i fremtiden og se hva blir konsekvensen av denne reformen. Men som sagt, det helt vesentlige for oss var i og for seg de store manglene i fakta- og kunnskapsgrunnlaget. Og hvis jeg kan trekke fram de verste utvekstene som jeg har sett innenfor dette, så er det for det første det som sies at utviklingen av kommunestrukturen i Norge, det har ikke vært siden noe på de siste 50 år. Etter min vurdering er det på grensen av å være historieløs. Faktum er det slik at 80 av de norske kommunene har endret grenser, endret status og så videre i den senere tiden, og det har vært omtrent kommunereformer hvert tiende år, eller forsøk på kommunereformer. Kanskje er noe av årsaken til dette at man ikke har fått til så mye som man har regnet med disse reformene. Så er det helt, etter min grunnleggende misforståelse, vi har jo ikke små kommuner i Norge, hvis vi sammenligner oss internasjonalt. I areal så er de selvsagt store, og i folketallet er de mellomstore. Hvis man hadde gått og laget 100 kommuner her i Norge, eller hvis man lykkes med å lage 100 kommuner her i Norge, så får Norge, lille Norge, de største kommunene i Europa. Dette har vi snakket litt om i kapittel 2. I kapittel 3 så er jo dette det påstanden om at større kommuner gir bedre demokrati. Ja, det strider jo mot sunn fornuft, tror jeg. Meningen var jo at en av begrunnelsene for dette fra regjeringens side og avgåttvalgens side var at kommunene skulle få større oppgaver. Ja, vi har jo nå sett avgåttvalget 2 for eksempel, de skulle jo komme med forslag til større oppgaver for kommunene. Jeg tror ikke det var noen som syntes det var noe skryt av. Så oppgavefordelingen blir nok ikke så veldig forandret hvis vi da ikke fjerner fylkeskommunen slik at den skal overta fylkeskommunens oppgaver.
Hvis vi går over til det neste, og det jo kanskje det største paradokset knyttet til denne reformen, det at innbyggerne i de små kommunene mest tilfreds med de viktigste kommunale tjenester. Det entydig forskning på dette som viser at her det en sammenheng. Denne sammenhengen blir faktisk avvist. Men det et paradoks at man skal lage større kommuner for å få bedre tjenester, når innbyggerne i de mindre kommunene de som mest tilfreds. Noen sier da at de har for mye penger. Det blir en egen diskusjon, som jeg da litt uenig i. Og dette har vi behandlet i spesielt i kapittel 5 og 6. Så det jo det som hele grunnlaget, som begrunnelsen for at vi skal få større kommuner, som begrunnelsen for at dette skal bli så bra, det at vi får større fagmiljøer. Og det klart, det får vi med større kommuner. Men vi får jo ikke flere fagfolk. Det blir jo bare fordelt på en annen måte. Og det skaper mange utfordringer, og også negative. Så foreligger det faktisk når det gjelder da dette med kompetanse- og rekrutteringsutfordringene, som har vært en gjenganger i begrunnelsen av reformen. Det laget FAFO i 2013, Ragnhild Steen Jensen og Vidar Bakkeli, en stor rapport. Og den viser jo at det jo ikke slik at det større rekrutteringsproblemer og utfordringer i små kommuner. Det ikke noe sammenheng der. Det små kommuner som har rekrutteringsutfordringer, og det store. Og det små som løser det godt, og store som løser det godt. Jeg bruker å fleipe litt og si at vi må prøve å finne fram til den som har ansvaret for rekruttering i kommunen. Og kanskje se på den måten de løser disse oppgavene på. Jeg har jo vært rådmann selv, så det rådmannen som har de utfordringene. Og det klart at det som det interessante med denne utredningen at den viser at det konkurransen om arbeidskraften i den regionen kommunen ligger i som har størst betydning. Og derfor så det faktisk slik at de kommunene som har slitt mest med å skaffe seg ingeniører har vært i mange av de store kommunene. Det vet jo jeg ganske mye om som rådmann i Bergen og Kristiansand. Vi sleit når oljen gikk som verst. Ja, mens de små kommunene skal du hjem til kommunen din og, som en liten distriktskommune og få deg jobb som ingeniør. Eller sykepleiere for den del, så det bare mulighet i kommunen. Det viser oss noe om betydningen kommunen har for at vi har spredt kompetansen vår. Den som så neste, ikke sant, som også blitt en veldig overdrivelse, det dette forferdelige interkommunale samarbeidet. Det ble påstått i en rapport i 2006 at fra et par av medlemmene faktisk som deltok i denne reformen, at det var 6000 interkommunale samarbeid i Norge. Jeg tror det utløste faktisk en viss sånn forskning omkring dette. Og den viser også gjentidig at det ca. 900 ordninger. Det fungerer godt, og kommunene disponerer mellom 4-7% av utgiftene sine gjennom sånne ordninger. Det faktisk slik at det de største kommunene, som nave ofte i disse samarbeidsordningene, som bruker mest. De ligger på 7%, mens de små kommunene i Distrikts-Norge bruker bare 4%. Det for lite, tror jeg. Så vi trenger mer interkommunalt samarbeid. Så det da spørsmålet om at større kommuner gir bedre samfunnsutvikling. Det klart at hva som god samfunnsutvikling kan vi ha forskjellige oppfatninger om. Men at vi får bedre regional utvikling, altså flere arbeidsplasser, større befolkning eller beholder befolkningen i distriktene, den ikke i samsvar med det som vi vet om disse forholdene. Regjeringen har naturligvis lansert mål for denne reformen. Og hvis vi går til kommuneproposisjonen for 2014, der reformen ble lansert, altså den største reformen i det lokale som eslet til den største reformen i kommunale selskapet, den var levnet ett kapittel i kommuneproposisjonen, eller en del i kommuneproposisjonen. Det fikk ikke engang en egen stortingsmelding, eller stortingsproposisjon. Og målene var gode og likeverdige tjenester for innbyggerne, helhetlig samordnet samfunnsutvikling, bærekraftig og økonomisk robuste kommuner, styrket lokaldemokrati. Jeg, når jeg har gått gjennom dette, så prøvde å se på det noen sammenheng mellom det å få større kommuner og få realisert disse målsettingene.
Jeg har vanskelig for å se det. Slik at vi har konkludert litt, litt kanskje sterkt da, med å si at det virker mer som overtalelsesretorikk for oss for større kommuner, enn at større kommuner vil realisere dette her. I hvert fall den sammenhengen der, den ikke godt nok utredet. Så har vi dette ekspertutvalget, da, VABO-utvalgets kriterier, som kanskje det som har skuffet meg mest av alt i denne reformen. De har konkludert med at større fagmiljøer de bidrar til bedre tjenestekvalitet, til bedre myndighetsutøvelse, til bedre samfunnsplanlegging. Og i tillegg så har de tilføyet at det ikke er fagmiljøet som bidrar til det, at vi større kommuner gir bedre demokrati. Og med min beste vilje er det veldig vanskelig for å se at de har noe belegg for dette i forskning. Så etter min vurdering er dette utvalgets skjønnsmessige vurdering. Og vi vet jo på forhånd at denne diskusjonen om større kommuner har gått hele tiden, og disse som var med der ble valgt fra dette miljøet. Så det er i og for seg selve utredningsgrunnlaget for reformen har etter min vurdering vært misvisende og tendensiøst faktisk. Hva blir reformens konsekvenser? Det har vi dristet oss til å si noe om. Det som er i hvert fall sikkert er at de der hvor kommunepolitikerne blir borte, det er ikke i Oslo, det er ikke i Trondheim eller Bergen, det er i distriktene våre. Så redusert innflytelse på styringen av landet for befolkningen i kyst- og landdistriktene tror jeg er en klar konsekvens. Og det er denne helhetsvirkningen av dette. Det kan godt tenkes at det er fornuftig med mange forenkelte kommunesammenslutninger, men helhetsvirkningen av å lyktes med dette, det vil være endring av maktforholdene. Det vil svekke lokaldemokratiet og befolkningens deltakelse i styringen, særlig i de mindre og mellomstore kommunene. Det legger bedre til rette for å kommersialisere og drive kommunale velferdstjenester som forretning, det som Alf Inge har vært litt innom. Det tror jeg også er helt åpenbart. Og det vil forsterke sentralisering av befolkning og arbeidsplasser. Altså årsaken til at Norge har en mer desentralisert befolkningsutvikling enn for eksempel både Sverige og Finland og til og med Danmark, jeg tror de har sammenheng med kommunene. Det er kommunene rundt om i landet som gir kompetansearbeidsplasser og som opprettholder tjenestutende arbeidsplasser i distriktene våre. I disse distriktskommunene våre, de har en høy sysselsettingsandel i primærnæringene. Og faktisk er det en del av de næringene vi kommer til å leve av, fiske, oppdrett og ikke minst for maten som vi spiser. Og veldig mange av industriarbeidsplassene ligger faktisk i disse områdene. Det som de store byene har, og som de er bra på, det er jo tjenestydende virksomheter, som er helt avhengige av at de grunnleggende verdiskapningen er til stede. Det er klart at noen vil kanskje fremheve også fordeler med en sånn reform som dette er. Og det er klart at den kanskje viktigste fordelen vil jeg si i all første tid, det er klart det blir lettere å styre landet hvis vi får 100 kommuner. Men så kan man stille spørsmålet, får vi et bedre samfunn, altså er i det stedet at det er lettere å styre landet, er det et kriterium for en god samfunnsutvikling? Jeg har jo opplevd å vært rådmann i kommuner, og har jo slåss ved staten, jeg har jo også jobbet i staten i startfasen, da jeg var ferdig studert, faktisk i Finansdepartementet. Men ettertid så har jeg sett hvordan det viktige samspillet der, mellom sterke krefter lokalt, og de sentrale krefter om utviklingen. Og det, når du sitter lokalt og jobber med sin der, så er altså staten ofte en fiende for å få gjennomført ting. Jeg tror ikke det. Jeg mener ikke at det er sånn. Jeg tror det er det gode samspillet som er viktig for utviklingen. Og vi har jo fått et veldig godt samfunn i Norge. Jeg tror at dersom vi gjennomfører denne kommunereformen, så er vi med på å skjære over greina som vi
sitter på. Derfor så jeg blitt etter hvert, dess mer man har utredet dette her, så synes jeg at konsekvensen av en stor, vellykket kommunereform som ender med 100 kommuner, det vil ikke være noe godt for dette landet vårt. Styrken vårt for dette landet vårt er at vi har en desentralisert, at vi har små bygdebyer, tettsteder som fungerer på en god måte. Og denne reformen vil ikke være god for denne utviklingen. Og det har vi, tror jeg, fått gjennom frem ved en del av disse tingene jeg sa der. Takk. Belyse bokas innhold ytterligere, så har vi fått med oss professor Harald Weid-Valdersheim ved Universitetet i Oslo, som i en årrekke har arbeidet med disse problemstillingene. Så velkommen til oss, Harald Weid-Valdersheim. Takk for dette. Jeg har bedt om kort å kommentere boka, og la meg få gratulere forfatterne og redaktørene med en veldig interessant bok som jeg har lest, altså med stor interesse. Denne boka her, den et viktig korrektiv og tilskår til det utgreiningsarbeidet som så langt gjennomført i denne reformprosessen omkring kommunestrukturen. Men jeg har også uro over denne prosessen, utgreiningsprosessen. Min uro, den gjelder selvsagt at den kan risikere å gjøre langsiktige og konsekvensrike vedtak på dårlig grunnlag. Som Jansen fremhever, vedtak som djupt sett gjelder kvaliteten på demokratiet og velferdstilbudet i bygd og by her i landet. Men i uro gjelder også kvaliteten på grunnlaget for offentlig politikk og forvaltning. I dette grunnlaget, i dette tilfellet, og det er kommunereformen og utgreningsgrunnlaget her, så er det under all kritikk. Jeg har i 10 år undervist universitetsstudenter i offentlig politikk og forvaltning. For en foreleser i en utgreings- og iverksettingsblemmer i forvaltningen, selvsagt kjærkommende pedagogisk mat. Men vi har nok av slike. Jeg trenger til flere. Denne boka får fram at utgreiningene for ekspertutvalget er et ekkokammer av en regjeringsbestilling. Den er preget av selektiv databruk og vridde perspektiv. Det er en argumentasjon fra bakvendt land. Utvalget og ministeren gjør sitt beste for å få fram hvor dårlig dette står til i de små kommunene, og de skisserer luftige visjoner over den fagre fremtid som venter med større kommuner. En sak at de lykkes dårlig med å dokumentere elendet i småkommuner. Men retningen på argumentasjonen er merkelig, som også nevnt av innleierne før meg. En logisk og overtydende argumentasjon om fordelene med store kommuner måtte bygge på dokumentasjonen av at de større kommunene i dag gjør en bedre jobb enn de mindre. Men det kan ikke dokumenteres. Det vel heller omvendt at i den grad kommunestorlek spiller en rolle i det hele. Likevel skal småkommunene utredes. Det ikke så rart at velgerne skeptiske til sammenslåingsprosjekt, i den grad de får seg meningen sin i folkerøstninger. Men det et tema jeg saknet mer merksomhet omkring i boka. Den ble berørt indirekte av et par av bidragsytterne. Det temaet omstillingskostnader. Omstillingskostnader knyttet til kommunesammenslåinger.
Dette temaet også neglisjert av ekspertutvalget og meldingene som lagt frem for Stortinget. Det sier noe om kvaliteten på materialet. Ingen i ekspertutvalget, så langt jeg kjenner med fagfolkene, kan sies det har kompetanse på fusjoner. Om det er noe vi vet sikkert for forskning og faglitteratur, så er det at omstilling og fusjoner koster. Det ble nevnt av den første innleieren her at forskning viser at omkring 70% av fusjoner i næringslivet mislykkes. Vi har nok av skremmende dømme fra offentlig sektor. Jeg kan nevne i flere NAV, Oslo Universitetssykehus, politireform og så videre. Kommunesammenslåinger er den vanskeligste av alle former for fusjon. Det er sammenslåinger likearta organisasjoner. Ja, en ting er å fusjonere inn komplementære, altså utfyllende organisasjoner i en moderorganisasjon. Det er vanskelig nok. Men å slå sammen to eller flere kommuner, det innebærer at en starter med å ha dobbelt eller tredobbelt eller mer av alt. Det er oppskrifter for en langvarig kaostilstand. Erfaringene fra Danmark kan oppsummeres med et hjertesukk fra en innbygger. Da sammenslåingen var vedtatt, lukket de seg inne på rådhuset, og så så vi ikke de mer de året. Jeg har en tilleggsrapport som jeg kanskje kunne være merksom på, skrevet av helt nyskrevet av tidligere rådmann i Arendal kommune, en av de som ble sammenslått på 90-tallet med omlandskommunene, Arne Seivar. Og den viser at disse sammenslåtte, såkalt inneklemte bykommunene, ingen av de sammenslåtte kommunene har greid å ta ut effektiviseringsgevinster, eller nå særlig mange av de andre målene som lå til grunn for disse sammenslåingene. Hva vil de 100 eller flere fusjonene koste dersom den storstilte sammenslåingsvisjonene blir gjennomført? Vi vet det ikke. Og det virker som om ingen har reknet på det. Men bare de statlige tilskuddene til prosessene kan komme opp i milliardklassen om vi legger til grunn de satsene som indikert i stortingsmelding nummer 15. Og så kommer kostnadene i tidsbruk på forhandlinger i bygd og by, kostnadene i redusert effektivitet i fusjonsperioden, kostnadene for innbyggerne som får lengre ventetid på vedtak og så videre. Ja, faktisk så har kaoset startet allerede. Jeg hørte nylig for noen få dager siden om en episode fra en forhandlingsprosess som pågår i Kristiansand-distriktet, der det er planer om forhandlinger omkring en storkommune omkring Kristiansand. En av småordførerne, en av småkommunene, kom gledestrålende hjem fra et forhandlingsmøte og sa at nå skal vi få et flerbrukshus som kompensasjon hvis vi går sammen med Kristiansand. Men ingen i kommunen der var interessert i et flerbrukshus. Det var ikke etterspurt. Men ikke nok med det. De måtte innpasse dette flerbrukshuset i sentrumsplanen. Men saken var den at de nettopp hadde gjort ferdig utgreiingsarbeidet og førevels vedtak om sentrumsplanen. Men måtte legge den på is og starte på nytt igjen for å finne plass til flerbrukshuset. Som ingen visste om det egentlig hadde bruk for. Så fra ministeren tok sin egen utgreiingsinstruks, nylig revidert, som det ble nevnt her, på alvor. Dette vil understreke at juridiske og samfunnsmessige konsekvenser av reformer og nye lover skal utgreies grundig. En moderniseringsminister som moderniserer på et godt kunnskapsgrunnlag er hermed etterlyst. Takk.
Mitt navn Ole Gustav Aarø, jeg ordfører i Åmot og leder i Lokalsamfunnsforeningen, og har i og for seg på forsiktig måte bidratt til at vi er samlet her i dag. Boka har nå blitt presentert av de to redaktørene, kommentert av professor Balderskjerm. Jeg har bare noen få kommentarer å føye til, kanskje. Det omtalte ekspertutvalget, Vabo-utvalget, som får en del oppmerksomhet i boka, har en spesiell stilling i kommunereformen. Dette er en reform som pågår, den er ikke avsluttet, så det er for tidlig også å konkludere med hva det her førte fram til. Men ekspertutvalget blir, det ligger nærmest i navnet, det blir jo da brukt som en form for sannhetsvitne i de lokale utredningene som foregår rundt omkring i kommune-Norge, fra kommune til kommune. Det kalles gjerne lokale utredninger. Men i praksis, i de aller fleste tilfellene, så vidt jeg kan se, så er mye av utredningsarbeidet overlatt til sentrale utredningsmiljøer. Telemarksforskning utmerker seg som en av de store oppdragstakerne i kommunesektoren i våre dager, som da utreder sammenslåingen av den ene kommunen etter den andre rundt omkring over hele landet. Konsulentfirma eller revisjonsfirma BDO er et annet eksempel på en stor aktør i det her markedet, hvor det flyter relativt mye penger. Jeg er som sagt ordfører i Østerdalen, og dere skal øyeblikkelig få hilse på to ordførere til, for vi står altså da oppe i en viktig fase nå utover våren i det her utredningsarbeidet. Men jeg jobber også på høyskolen i Hedmark, og er kollega med Bjørn Jensen i andre sammenhenger. Der har vi et dataprogram som vi begynner også å bruke på studentenes besvarelser når de skriver semesteroppgaver, eksamensoppgaver eller bachelor- og masteroppgaver, for også å forsikre oss om at det ikke er plagiat. Ikke sant? Du putter altså i og for seg dokumentet inn i det her dataprogrammet, så kommer det ut en rapport. Dette er jo i bruk over hele landet. Så kommer det ut en liten rapport om det dokumentet som dataprogrammet har sett igjennom, og som sier noe om i hvilken grad det her er egne tanker eller ikke. Jeg tror det er en hypotese, vi skal forske på det senere. Det er en hypotese at her er det mye som går igjen fra sted til sted. Balderskjerm nevnte at det er sagt lite om kostnadene ved fusjon. Det er også sagt lite om betydningen av at en fusjon er lokalt forankret. Og de her telemarksforskning, BDO og så videre, erstatter i veldig stor grad reelle lokale utredninger. En annen del av den prosessen som vi nå står oppe i som ordførere, det er innbyggerundersøkelser. Jeg har selv hatt den tvilsomme fornøyelsen å oppleve at fylkesmannen i Hedmark ga beskjed til meg og ordføreren i Trysil og Engerdal om at vi måtte gjennomføre innbyggerundersøkelser, hvis ikke så ville fylkesmannen gjøre det selv. Innbyggerundersøkelser blir i reformprosessen, i den fasen som vi nå er inne i, holdt fram som et godt alternativ til folkeavstemninger, og debatten om folkeavstemninger har alle fått med seg, for den foregår til de grader i media. Bare for å underholde forsamlingen, så tenkte jeg skulle nevne to spørsmål fra en innbyggerundersøkelse som er gjennomført i Hedmark i 7 kommuner nå tidligere i år. Den ene lyder som følger. I 2016 vil det bli innført et nytt inntektssystem for kommunene, som skal gjelde fra 2017. Detaljene er ikke kjent, men det er grunn til å tro at kommunen vil kunne få reduserte inntekter. Vil sammenslåing av 2 eller flere kommuner være et alternativ for å kunne opprettholde dagens nivå på tjenestene, eller er det bedre å redusere tilbudet til innbyggerne for å kunne opprettholde dagens kommunegrenser? Dette her spørsmålet er altså stilt da til, jeg vet ikke hvor mange tusen, i de her 7 kommunene. Et annet spørsmål lyder som følger. Hvis kommuner slås sammen, er det stort sett tjenestene på rådhuset som vil bli direkte berørt, mens skole, sykehjem og lignende i vesentlig grad blir opprettholdt der de er i dag? Hvor mange ganger har du vært på rådhuset? Altså, dette er da eksempler på prosesser som i og for seg pågår i disse dager. En bygger på et ekspertutvalg som nettopp har fått en karakteristikk. En bygger på metoder som helt sikkert Balderskjerm kan brukes i metodeundervisningen, hvordan man ikke skal gjennomføre spørreundersøkelser, og veldig mye er fortsatt uavklart. Jeg har sagt at det skal komme 2 ordførere, og jeg skal da introdusere de 2. Vi har hentet en ordfører fra nord og en fra sør. Vi forsøkte også å få
en fra vest, men hun var dessverre gravid. Og nedkommer i disse dager. Ikke med bok. Men først Sigrun Wiggen Prestbakmo, ordfører i Salangen i Troms. Deretter Nina Sandberg, ordfører i Nesodden i Akershus. Vær så god. Ja, gi en ordfører 7 minutter, og temaet kommunereform, og muligheten til å reflektere fritt over det, så har man, da har man det gående. Fest seteverste, dette kan gå fort. Fra kontoret mitt på kommunehuset i Salangen, så sitter jeg og ser rett ut på naturressursene som har skapt og vil skape framgang og vekst i dette landet. Jeg ser på naturressursene som går til energimarkedet. Jeg ser på naturressurser som går til matproduksjon, på land og på hav. Jeg ser på ekstrem natur med bratte fjell og blomstilla fjord og en øredøvende stillhet. Ja, det er bra ekstremt. Og langt ute der så kan jeg også med min beste vilje skimte noen potensielle oljefelt. Jeg har kontoret mitt i skattekista til Norge, der verdiene hentes ut og jobben gjøres. Mitt ståsted er i en kommune med 2241 innbyggere, fordelt på 458 kvadratkilometer. Vi har som visjon at vi skal sprenge grenser, og det gjør vi hver eneste dag. Vi byr på Troms fjerde største handelssted. Vi byr på Nord-Norges største andel kvinnelige gründere, og et betydelig utdanningsnivå blant kvinnfolk. Vi byr på Nordens største og verdens råeste fiskefestival, Millionfisken. Og vi byr på gründerskala innenfor både reiseliv og ikke minst innenfor desentralisert utdanning. Og vi har en familieeid havbruksaktør som investerer over 300 millioner på land. Vi har et flerkulturelt samfunn som handler 30-40 nasjonaliteter. Vi har drøyt 100 bosatte flyktninger. Vi har 226 mottaksplasser. Vi huser et omsorgssenter, en statlig barnevernsinstitusjon, en distriktspsykiatrisk poliklinikk, en videregående skole. Jeg kunne ha fortalt mye om det. Ja, så med mitt ståsted i Salangen, så har jeg fundamentalt tro på at jeg bor der fremtiden er, og at fremtiden er desentralisert. Det er ingen selvfølge at vi klarer det vi gjør. Det handler om vilje og evne til samarbeid, og det gjør det lille ekstra. Det handler om å tenke utenfor boksen, og det handler om å sprenge grenser. Departementsråd Eivind Dahle, KMD, reiser jo rundt og prøver å forklare oss om denne urettferdigheten som blant annet gjør at kommunestrukturen må endres. Han peker på at innbyggerne i de minste kommunene jevnt over har mer fornøyde innbyggere. Det har jo en grunn sin, og det er jo for at tjenestene ofte er bedre. Og det har jo igjen en grunn, og det er jo litt problematisk. For de små kommunene har jo da altså mer penger per innbygger til disposisjon. Og det skyldes da denne grunnleggende urettferdigheten i inntektssystemet. For eksempel er det urettferdig at større kommuner, at en kommune som Salangen blir kompensert for at man ligger i Nord-Norge og for at man er en liten kommune. Og det er også urettferdig at skattesterke kommuner må dele med såkalt skattesvake kommuner. Ok, en titt på Norgeskartet, folkens, og det første poenget burde være enkelt å ta. Dersom man har respekt for at vi faktisk bor der av egen fri vilje. Det er én asfaltleverandør i Nord-Norge, selvfølgelig er det noe dyrere å bygge vei. Det går ingen jernbane dit. Vi er nødt til å ha mer vei, og vi er nødt til å ha bedre veier. Og vi er helt avhengig av å kunne tilby støtte fra kommunale næringsfond for å utvikle og tilrettelegge for det næringslivet som ønsker å satse. Og våre innbyggere skal ha tjenester på lik linje med innbyggerne i resten av landet. Det kommer ikke flere sykepleiere, lærere eller ingeniører til Salangen fordi om vi flytter kommunegrensen, det er penger i kassen som gjelder. Men vi er nødt til å ha råd til å ansette de folkene vi trenger, de beste folkene. Vi er nødt til å betale den lønnen de fortjener, og ikke minst må vi ha råd til å ha nok folk i arbeid. Og hva er det så som gjør at kommuner jevnt over kan være skattesterke? Jo, det er uttak av naturressurser i form av energi, olje, fisk, mineraler. Men effekten av denne verdiskapingen, den enorme verdiskapingen,
basert på naturressurser havner jo dessverre ikke der ressursene hentes ut, men en håndfull kommuner der hovedkontorene sitter. Og det, mine venner, er overhovedet ikke rettferdig. At vi som avgir areal og vokter disse ressursene med vårt liv, skal ha dårlig samvittighet for å forvente noen ting igjen. Det pekes på vekst og optimisme i Nord-Norge. Men det fremdeles sånn at de store pengene går sørover. Jeg for en kommuneøkonomireform som innebærer at inntekter på forvaltning, uttak og foredling av naturressurser styres tilbake til de som passer på denne skattekista. Og jeg ønsker en kommuneøkonomireform som gir reell valgfrihet for innbyggerne, som legger til rette for at lokaldemokratiet fortsatt kan være et lokalt demokrati. Og ikke minst skal man legge til rette for at kommunene skal produsere gode tjenester og drive utviklingsarbeid. Og vi bør nå slippe denne evinnelige kampen for å opprettholde viktige samfunnsmessige tjenester og tiltak. For vi trenger å bruke tida på utvikling av lokalsamfunnet. Tro det eller ei, for Salangensamfunnet og salangsværingene, så betyr det noe å tenke hvor tjenestene styres ifra og hvordan de leveres. Det gjør en positiv forskjell at det er mulig å snakke med ordføreren og administrasjonssjefen. Det betyr noe bra for de innbyggerne som bor i kommuner som har det sånn, så hvorfor ta det bort? Det er da feil å fjerne velfungerende system bare på grunn av at de er velfungerende. Og det er jo også sånn, så som jeg har forstått det, så betyr jo reform endring gjennom forbedring, gjør det ikke. Jeg tror ingen får det bedre ved å oppleve at deres eneste sjanse er å bosette seg i et større tettsted eller i en by. Og et betimelig spørsmål i disse dager bør være, når er det stort nok? Ikke engang ekspertutvalget sine modellkommuner, der Nesodden burde ha vært et godt eksempel på en sånn den, ser ut til å være stor nok. Gigantomani er i ferd med å bli en folkesykdom. Man kan ikke dyrke denne kommunereformen og samtidig si at man er for desentralisert bosetting og næringsutvikling. Og det hersker i grunnleggende uærlighet i all diskusjon om kommunereformen blant reformens heia igjen. Er det sentralisering av penger, folk og makt man ønsker, så bør man ha ryggrad til å si det. Det holder litt lenger for oss der ute å si det går ikke over. Det kommer til å gå over. NHO er jo av de som har vært mest ærlige i denne sammenhengen. Men det er bare så passelig interessant. De snakker nemlig ikke på vegne av næringslivet i Salangen. Næringslivet i Salangen sier nei takk til kommunesammenslåing. De frykter for samarbeidet, lojaliteten og lokalsamfunnet sitt engasjement. Kommunesammenslåing betyr sentralisering. Kommunesammenslåing og sentralisering er ikke noe naturlig resultat av en skjebnebestemt samfunnsendring, men en politisk villa utvikling. Jeg vil noe annet enn å ha en storstilt flytting av penger, folk og makt fra nord til sør, fra vest til øst. Jeg har tro på at fremtiden er desentralisert, og jeg er politisk engasjert fordi at jeg ønsker å forme fremtiden. Jeg er ikke et redskap for regjering eller storting, jeg heller er et redskap for fylkesmann. Jeg er ungene mine sitt redskap, og jeg er innbyggerne mine sitt redskap. Og vi kan ikke drive med lureri overfor innbyggerne der vi er nå. For skal vi gjøre endringer i kommunestrukturen, må vi være sikre på at det løser utfordringen som kommer. Bedre enn om vi rigger oss med dagens utgangspunkt. Kommunesammenslåing har vært vellykka for noen, men ikke etter statlig pålegg. Kommunesammenslåing har vært vellykka der kulturer, tjenesteproduksjon og samfunnsutvikling har fått smelta sammen over tid. Og det kan vise seg at for tilhengere av kommunesammenslåing, så er kommunereformen den verste fienden. Jeg er takknemlig for den jobben som redaktørene og forfatterne av boka har gjort. Boka Folkestyre eller Elitestyre er en nyttig og saklig motvekt mot skjebnetru og sånne departementale talleker, som man kan kalle det. Og forfatterne synes jeg har lyktes godt i å peke på ulike samfunnssyn og samfunnssystem som gjør at vi fremdeles kan se frem til et desentralisert samfunn. Gratulerer med lanseringen, og takk for nå. Takk, Sigrun.
høre at hun fra sør er også fra nord. Jeg har lyst til å komme aller først med en betraktning fra et ordførerståsted i en sånn ganske avgjørende fase av reformen. Det er høy aktivitet i kommune-Norge, også i min kommune, Nesodden. Og det er bra, for det her at det engasjerer folk, det er viktig. Kommunepolitikerne skal må ta retningsvalgene sine i løpet av forsommeren. De valgene må de ta utifra kunnskap, og de må ta det i samråd med befolkningen, lokalsamfunnet, frivillighet, næringsliv. Og de bør sikte langt fram. Og så sier folk, de aller fleste synes jo det er veldig vanskelig, vanskelig å spå i fremtiden. Verden endrer seg veldig raskt, forandringer skjer skikkelig kvikt. Tenk på dette med å bruke mobiltelefon til internett. I 2010 var det nesten ingen ungdommer som gjorde det, og to år etterpå så brukte 90%, men de konsekvensene det har for kommunikasjon og lokaldemokrati og sånt. Det er vanskelig å spå, men er det noe vi kommunepolitikere kan vite helt sikkert? Det at, så er det det at i hele etterkrigstiden har kommunene fått ansvar for stadig større og tyngre oppgaver. De har også tatt på seg oppgaver selv fordi at de ønsker det. Og så kan vi vite at det er ingen tegn til at staten ønsker å bremse denne delegering av oppgaver til kommunene. Så vi kan trygt legge til grunn at kommunen kommer til å være, og fortsette å være vår viktigste velferdsaktør i årene som kommer. Og det er bra, sånn, tjenestene skal være nær folk. Så mener jeg med stortingsflertallet at det kan være nødvendig å se på kommunestrukturen, se om dagens sammensetning er den beste. Fordi vi trenger en kommunestruktur som setter oss i stand til å levere gode tjenester over hele landet. Når det er sagt, så skal det også sies at på Stortinget som skal vedta denne strukturen i 2017, er det frivillighetslinjen som gjelder. Selv om regjeringen prøver å skape et inntrykk av noe annet. For underveis har regjeringen innført spilleregler som bidrar til både usikkerhet og forvirring i kommunesektoren. Det foreslåtte inntektssystemet vil kunne få små kommuner til å gjøre ting de ellers ikke ville gjort, nemlig å slå seg sammen. Nesten 3 av 4 ordførere i NRK sin undersøkelse svarer nå at forslaget til nytt inntektssystem i kommunene har direkte eller i noen grad påvirkning på om kommunene bør slå seg sammen. På den måten så undergraver tvangskortet et nytt inntektssystem både frivillighetsaspektet og det bidrar direkte til å påvirke beslutningsgrunnlaget for avgjørelsen. Og hva det er meningen? Fylkesmennene maser også på kommunene som nå enten melder ifra om at nå stopper vi prosessen, eller hvis de bryter forhandlinger med andre kommuner. De sier at de skal tegne kommunekartet etter at kommunene selv har gjort det. Det er også med på å spre uvisshet om hvem det er som egentlig bestemmer her. Og da er det ikke til å undres over at noen kommuner nå synes liksom på vill jakt etter dansepartnere. Snart er det jo siste dansen. Så mener jeg at i stedet for å la Jan Tore Sanner stå sånn og blinke med lysene over dansegolvet, så bør ansvarlige stortingspolitikere tre inn på arenaen og roe stemningen i denne avgjørelsesfasen av en viktig reform, og si at vi må ha 3 forhold helt klart for oss. For det første, at det er frivillig. Det kan være mange gode grunner til at kommunene velger oss å slå seg sammen, men en viktig forutsetning skal være at kommunene vil det selv, at innbyggerne vil det, ser behovet for det. Og i parentes, det her inntektssystemet er jo ikke vedtatt enda. For det andre, kommunene skal ta valget utifra hva vi mener innbyggerne er tjent med. Ikke at Sanner sier at nå går toget, eller at nabokommunene forhandler. Vi må sikte liksom, se på våre egne innbyggere. Og for det tredje, og her er vi inne på liksom mitt kapittel, kommunereform er ikke en kur for alt. Selve hensikten med lokal selvstyre er at folk skal kunne gjøre lokale prioriteringer ut fra lokale behov. Og kommunene må settes i stand til å løse oppgavene sine. Og i kort trekk så er det det mitt bidrag i boka handler om. Nettopp at denne reformen kan være nødvendig for noen små kommuner for at de skulle kunne evne å levere gode nok tjenester, men at kommunestørrelse ikke løser alle utfordringer. Så vil nok regjeringen gjerne være handlekraftig. Men jeg mener det er useriøst å tvinge alle kommuner, uansett funksjonsnivå, gjennom den samme kverna, som en sånn type danseskole der alle skal til pers. Regjeringen hevder at større kommuner vil gi både bedre tjenester, mer effektivitet og bedre lokaldemokrati. Som de sier, større og mer robuste kommuner med mer makt og mer myndighet. Og da mener jeg at vi må ha mer realistiske forventninger enn det her. Vi må ikke glemme at kommunen har en dobbelt status, både selvstyreorgan og forvaltningsorgan for staten. Jeg nevnte i sted at våre kommuner har fått stadig flere oppgaver i vår nære forhistorie, mer ansvar.
Men staten har jo fulgt opp denne oppgavedelegeringen med å regulere oppgaveløsningen mer. Med å gi kommunene strammere økonomiske rammer og mer øremerking av midler. På den måten har jo desentralisering av oppgaver og sentralisering av kommunestruktur gått hånd i hånd. Og staten har organisert kommunesektoren sånn fordi at de vil ønske oss å sikre en likhet i tjenestetilbudet. Og det formålet er jo legitimt og bra. Men de endringene som har skjedd og som regjeringen nå ønsker å videreføre legger jo føringer på kommunen som demokratisk arena. Så i lys av det her så mener jeg at det ikke er noen grunn til å tro at færre og større enheter i seg selv vil gi mer lokal selvstyre. Fordi flere oppgaver og mer ansvar gir ikke seg selv bedre lokaldemokrati. Økonomisk handlefrihet, Sigrun, det er viktig for å fremme demokratisk deltakelse. Hvis kommunene reduseres til redskaper for å levere statlig pålagt oppgaver uten muligheter til å gjøre reelle prioriteringer, så gidder ikke folk å delta i lokaldemokratiet. Derfor er en sterk og forutsigbar kommuneøkonomi viktigere enn størrelse, både når det gjelder folkestyret og når det gjelder tjenestetilbud. Takk for oppmerksomheten. Vi er altså så heldige at vi har den harde kjerne i Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité i panelet. Og det er sannelig betryggende når en skal diskutere demokratiet i Kongeriket. Ja, Michael Tetzschner, hvordan har det vært for deg så langt? Ja, jeg har jo erfaring fra å være i mange forskjellige forsamlinger, og dette ble jo mer og mer et bekjennelsesmøte. Men det er interessant. Jeg må kanskje si det største utbyttet var jo å lese gjennom dette litt på forhånd. Og grunnen til at jeg svarte ja til å komme i dag, det var jeg trodde vi mer skulle diskutere folkestyret kontra elitestyret, og så oppdager jeg at det som skiller vannene, det er altså en talldebatt. Og jeg har fått med meg alle disse argumentene for at mange små kommuner, der er kortere vei til toppen, sjansen for å treffe ordføreren på butikken er selvfølgelig mye høyere i sånne kommuner. Det gir en god følelse. Jeg får allikevel noen problemer med å godta at det vi snakker om er at antallet har så mye med folkestyre å gjøre, for jeg mener at det er andre utviklingstrekk som går på hvordan vi innretter det politiske livet, som er mye, mye, skal vi si, mer faretruende med tanke på å opprettholde det lokale engasjementet, det folkelige engasjementet. La meg illustrere det ved å si at hvis jeg kan begynne med ett argument for å imøtekomme tenkningen her, da. Ta ett om gangen, så skal vi gå litt videre, tror jeg. Jeg ser et argument mot å ha større kommuner, for det kan jo være at flere begynner å fikle med parlamentarismemodellene på lokalt plan. For da legger man inn et ekstra styringsorgan mellom velgerne og ikke sant, kommunestyret. Hilsen til Raymond Johansen, hørte du ut sånn. Vi må litt videre, før du avbryter meg. For det første så vil jeg også si at det som står som på side 152 om kommunereformen i Danmark, og det som ble sagt her fra Baldersheims side, det var ikke, skal vi si, det var anekdotisk. Og vi har begge vært på en konferanse hvor altså den offisielle danske evalueringen var helt annerledes. Skal jeg bare si hva som den gikk ut på, siden den har vært fremme som et skremmebilde. De mest optimistiske trodde at man ville spare penger på den omleggingen. Det gjorde man ikke. Men det man fikk i stedet, det var at man brukte mindre penger på administrasjon og fikk frigjort ressurser til tjenesteproduksjon. Og det som ble sagt om den råtne banan, da har man virkelig ikke greie på danske forhold, fordi det er jo et begrep som er etablert lenge før denne kommunereformen. Så hvis man skal rapportere fra andre land, så må man altså også kunne henvise til den egne evalueringen som er gjort i Danmark,
av Folketinget med alle avskygninger der representert, som hadde forskjellige syn på reformen før den ble gjennomført. Og bare det at man ikke i stand til å gjengi den danske erfaringen ordentlig, det må nok si at det fratok meg litt av, skal vi si, gløden og interessen for å lese resten av boken. Et korrektiv til Danmark altså. Men vi skal konsentrere oss, i dag skal vi konsentrere oss om Norge. Og det er vanskelig å komme unna, tror jeg, kommunereformen. Når vi skal snakke om lokaldemokrati, eller folkestyre og elitestyre, med utgangspunkt i den foreliggende boka. Det er ganske sterke formuleringer, Tetzschner, fra forskerne og fra forfatterne. For eksempel at det ikke bygger på utredning og empiri, at ekspertutvalget ikke gir råd ut fra forskning og empiri, men gir ryggdekning. Og det nevnes også at det er kanskje ennå bare retorikk. Da vil jeg spørre deg først, helt konkret, for regjeringen mener, Høyre mener at denne reformen skal styrke lokaldemokratiet, skal føre til et sterkt lokaldemokrati. Hvordan, på hvilken måte vil større og færre kommuner styrke lokaldemokratiet helt konkret? Jeg skal gi dere et mernål, og det er at hvis man beholder arbeidsdelingen uendret mellom store og små enheter, så er det selvfølgelig, da får du en større direkte påvirkning i små enheter. Men det er ikke det som er situasjonen. Det som er situasjonen er at vi går i retning av en regelstyrt offentlig sektor, hvor det er lovgiverne som bestemmer. Det er ikke det spillerommet som ordførerne Nesodden kunne invitere oss til å tro. Det handlingsrommet er borte for lengst, og jeg har fulgt kommunesektorens utvikling over tid. Og når altså, Stortinget henvender seg til kommunesektoren gjennom lov, så er det ikke det lokale folkevalgte som er gjennomføringsorgan. For lover, det er forvaltningen. Da blir det tilsyn, da blir det fylkesmannen som på vegne av staten skal passe på at lovverket etterleves nok så likt. Fordi hvis man først uttrykker seg gjennom lov, så er det selvfølgelig også ganske opplagt at det skal være et likhet for loven. Og da er det klart at det lokale spillerommet i en sånn diskusjon, det vil bli trykket i bakgrunnen. Så jeg synes vi burde fått en mer konstruktiv diskusjon. Hva kan vi føre tilbake av beslutninger, hvor man kan leve med at det enkelte kommunestyret treffer forskjellige beslutninger? Altså forskjellige ordninger, det kunne også utvikle etter mye mer dynamikk i å gjøre tingene litt forskjellige, og så lærer man av den beste praksisen. Så i dag så mener jeg at talldebatten delvis avsporer for en konstruktiv debatt om hva vi kan ta ned fra fylkeskommunen og legge i kommunene, og kanskje også ned fra staten. Fordi boka er i grove trekk er en kritikk mot måten kommunereformen gjennomføres på, så skal du få en mulighet til poengtert å si hvordan færre og større kommuner styrker lokaldemokratiet. Konkludert. Om ikke du fikk med deg det jeg svarte i sted, så regner jeg med at andre forsto hva jeg sa i det. Jeg anser det besvart. Ok. Martin Kolberg, vi går videre. Hva er konsekvensene som du og Arbeiderpartiet ser det av at det ser i hvert fall ut til at makt sentraliseres når det blir større kommuner og færre kommunestyrerepresentanter? Ja, jeg skal svare på det om et litt øyeblikk, men bare si at jeg har fulgt denne presentasjonen med stor interesse. At det er en viktig bok, en viktig debatt. Men jeg vil også si at det er viktig at vi har denne debatten i Norge, fordi kommunene er så viktige. Og så skal jeg si en ting til, og det er at med den kommunestrukturen som vi har, så er Norge blitt et veldig godt land. Slik at det går ikke an uten videre å si at denne kommunestrukturen er et stort problem. Men det kan være grunnlag for selvfølgelig alltid å diskutere den. Fordi vi skal ikke være statiske i forhold til hvordan samfunnsstrukturen skal være. Men hvis det blir en betydelig sentralisering, som er ditt spørsmål da, så vil jeg si at det, vil jeg si, svekker folkestyret. Jeg er enig i det som er
hovedkonklusjon i denne boka og i dette arrangementet som vi i her nå. Fordi det at vi har nærhet til beslutningen, at det mange ute i kommunene som kan delta i lokalpolitikken, delta i beslutningene, av stor samfunnsmessig verdi. Og en kritikk som jeg vil framføre, og som ligger implicit i de presentasjonene vi har fått her, men det jo at det de administrative tingene som har blitt tillagt så stor vekt når man snakker om hva som effektivt. Altså verdinormen av hva som skal være innholdet i folkestyret lokalt, det blir underholdet. Og kommunene ikke et firma. Kommunene skal ikke være et firma. Kommunene skal representere det lokale demokratiet på en genuin måte, uavhengig av partifarge. Og jeg mener at det har blitt tillatt alt for lite vekt, og blitt overskygget av den måten som regjeringen har kjørt etterpå. For jeg skal si en ting her som jeg har irritert på over lenge, og som det liksom dette et forum til å få sagt i. Den måten som regjeringen har brukt fylkesmennene på i disse sammenhengene her, samler jo sidestykket i nok forvaltning med seg. Kommandering og pålegg om å kjøre et løp som har til hensikt å imøtekomme regjeringens opplegg. Det forteller våre ordførere over hele landet. Det ikke demokratisk. Og det et forsøk på presse. Det andre selvfølgelig inntektssystemet. Og Arbeiderpartiet mener jo at vi skal ha diskusjon om kommunestrukturen. Og vi sier at det helt greit, men det skal være reelt frivillig. Men mener du, Kolberg, at regjeringen å klandre for dette presset du snakker om? Jeg mener at de har på en utilbørlig måte har presset fylkesmennene, ja. Svaret, jeg har aldri opplevd med maken, og det har blitt tatt opp gang på gang i forhold til meg, i forhold til det fylket som jeg representerer, at de synes at det å gå for langt. Fordi de legger press på at strukturene skal være sånn, diskusjonene skal være sånn, og hvis de ikke gjør det, sånn som det ble sagt her fra Hedmark, så gjør vi det. Altså, det i hvert fall ikke uttrykk for en frivillighetskultur, vil jeg si. Og derfor så mener jeg at det ligger en hund begravet her, og som da ligger også kanskje også i en viss grad i det utredningsmaterialet som også regjeringen selv har presentert, og som blir tydelig kritisert her. Og som selvfølgelig en del av et bilde. Og jeg skal slutte nå med å bare si, vi må, hvis vi skal gjennomføre dette på en reell måte, og bevare vår demokratiske sjel, så må det være reelt frivillig, og da sier jeg reelt frivillig, og diskusjonene må føres på et ordentlig, saklig gjennomtenkt grunnlag. Vi ikke der nå, og det beklagelig, fordi reformer i kommunesektoren kan noen ganger være helt nødvendig. Fylkesmennene utover presset, Tetzschler, det noe du kjenner til? Ja, det blir jo en refleks av systemet, for det klart at det jo, og det et paradoks også, at det svært mange av de som nå rykker tilbake for å gjøre noe med kommunestrukturen, som de ivrigste på Stortinget til å vedta lover som forteller hvordan dette skal løses lokalt. Og når man da så bruker, som jeg var inne på et sted, lovgivningsinstrumentet, og ikke overlater reelt råderom og prioriteringsbredde til det lokale nivået, så blir fylkesmennene, blant annet, de blir jo å passe på at norsk lov gjennomføres, for det et veldig sterkt virkemiddel, og det ligger også i forutsetningen at da skal det faktisk gjennomføres med likhet for loven fra landsende til landsende, så der. Så selve ideen om lovfesting undergraver, ikke alltid, men stort sett vil det være problematisk, og for det å gi lokalt råderom, hvor man også kan på tvers av faggrenser styre ressursene slik man lokalt i et kommunestyre ønsker det. Og hvis man ikke innser det, så tror jeg ikke man har vært i et kommunestyre, som jeg da i all beskjedenhet har vært. Så var det, hvis jeg kunne gi et eksemplifisere da, selv om det, ja, på et område, det var en av innlederne som snakket om accountability, altså det at velgerne kan vite hvem som har truffet beslutningene. Så hører jeg til med forundring og leser også her i boken at samkommune, hvis det skal være svaret på et det er tydelig at man da innser at det noe å hente på samarbeid med andre enn
en begrensning av kommunegrensen. Men nettopp samkommunesystemet og interkommunale selskaper løfter jo nettopp det politiske ansvaret. Den enkelte velger vet jo ikke i hvilken grad vedkommende politiker som man har valgt eller kommunestyret har innvirket på de fellesbeslutningene. Og jeg tror blant annet at vi ikke hadde hatt problemene med Nedre Romerike vannverk hvis det hadde vært en kommunes vannverk. Det som skjedde var at Vi kan ikke gå inn på den nå, må vi gå inn. Jo, det jeg synes er litt ut fra et kontrollbehov, så er det nettopp en erfaring at de interkommunale selskapene de begynner å leve sitt eget liv på tvers og delvis avskilt fra de kommunestyrene som skulle fulgt med i disse selskapenes liv og virke. Prøv å flunte deg inn. Der fikk du den stafettpinnen interkommunalt samarbeid avler korrupsjon. Ja, det jo Jeg synes ikke at det er det vi skal bruke mest tid på, altså korrupsjon, det har jo mange fasetter, og vi skal ikke være så naive som vi mange ganger opptrer i Norge, men jeg vil si det, jeg vil bare undersøke det som Martin Goldberg sier, honnør til boka, og det som der er gjort. Det er et skikkelig godt stykke arbeid, det er folkeopplysning, og det er referanser. Det er referanser, sånn at det er kontrollerbart. Vi tre har det til felles at vi sitter i kontrollkomiteen. Det er også konstitusjonskomiteen, men vi bruker mest tid på kontroll. Vi er Stortingets komité som får mye oppmerksomhet, og det er ganske sterkt, for vi ser bare bakover. I en tid hvor de folk burde se framover. Men sånn er det nå. Vi driver med kontroll. Og vi har hatt saker knyttet til NAV, Oslo Universitetssykehus, eller helseforetaksloven. Det som er kjennetegnet med alle de her sånn, er at det har gått raskt, det har vært ikke grundige utredninger. Det som har vært forventet som resultat har blitt noe helt annet i praksis. Og jeg har selv vært saksordfører for helseforetaksloven for å se på den. Og det skal jeg si dere, det er ikke noe lett å være saksordfører i kontrollkomiteen for helseforetaksloven for å vurdere om statsråden har følt loven eller ikke. For loven er som et trekspill. Det har utviklet seg en kultur hvor at det hverken er sannhet eller ljug, i mange tilfeller det som blir sagt og det som blir gjort. Hverken sannhet eller ljug, og det er veldig vanskelig å kontrollere. Det som nå er vår erfaring er jo at det store mantra er endring av strukturer. Det som har utviklet seg i kontrollkomiteen er imidlertid at i forhold til beredskapsorganiseringen, så er det ikke på sentralisering av kulturer vi har den største muligheten, men det er å endre organisasjon, kultur og ledelse. Det er i stedet for å se her, Michael Tetzschner, en kommunesentraliseringsreform, så burde den i forhold til den tiden som vi nå skal inn i, hvor det blir trangere, det blir trangere økonomisk, det blir mer uvær, så burde vi se på hva vi får igjen. Og det som er kjernen som vi har diskutert i forbindelse med beredskapsorganiseringen er jo at nå er det enighet om at vi skal legge til rette det som heter operasjonsbasert ledelse. Hva betyr det? Jo, det betyr at du skal stole på folk i første linja. Gi tillit til læreren, gi tillit til helsefagarbeideren, gi tillit til det her. Der er en så utrolig stor mulighet til forbedringer i offentlig sektor. Det er her vi har den store, store muligheten i offentlig sektor. Vi har erfaring nå for at de her sentraliseringen av strukturerne innebærer dessverre, Mikael, en byråkratisering av det motsatte av det dere ønsker. Og jeg synes vi i større grad burde ha en diskusjon om det her, hva er problemet. Og der vil jeg si det at den siste utredningsinstruksen som Jansen refererte til, som gjelder nå fra første til tredje, så står det der, Mikael, under kapittel 2, minimumskraven til utredning. Vet du hva som står der i første punkt? Der står i første punkt en utredning skal besvare følgende spørsmål 1. Hva er problemet og hva vil vi oppnå? Spørsmålstegn. Det er jo blink. Først så må man jo definere hva er problemet, og så kan man jo begynne å diskutere hvordan man skal løse det. Og det er jo det som er regjeringens store problem, at den definerer ikke hva som er problemet. Men jeg har jo skjønt, Mikael, hva som er problemet ditt, på vegne av Høyre. Og det er jo at jeg har jo skjønt det. Men vi får jo nesten ikke diskusjon med dere.
Dere er jo ikke... Jeg er jo her. Ja, du er jo her. Glimrende. Ja. Det som er problemet, det er at den må sentralisere mer makt. For der igjen å legge til grunnen for å sentralisere mer aktivitet, og vær ærlig å si det. Vær ærlig å si det, jeg er haugianer. Hauge gjorde det store ved at han sa det at også prester skal være ærlige. Det er på snart å si det politikere.